Da skriver vi altså den 16. august, og om 2 og 3 dager så starter grunnskolen i Sigdal. Og Hanne Breddevik, du er oppvekstsjef. Og dette er på det som heter grønt nivå. Forklar litt grann om hva det betyr i praksis. Ja, det betyr at barn og alle barna kan få lov til å være sammen med de ønsker i friminuttene, og det er ikke noe kohorterinndeling på skolen lenger. Så vi kan bevege oss noe mer fritt, eller vi kan bevege oss fritt ute og inne. Men det er jo ikke helt sånn som det var før. Vi må jo ta litt hensyn til å ha gode smittevernrutiner fortsatt. Så det vil fortsatt være fokus på å vaske hender og unngå altfor mye klemming og kosing. Men de Så kan vel risikere det litt nå når ungene er veldig glad over å se hverandre igjen. ja da, vi kan det. Men vi skal fortsatt prøve å holde litt avstand og ikke ha altfor mye fysisk kontakt, sant? Og Men det er bare viktig. da med skoleskyssen, der kan de jo bli sittende ganske tett på bussen. Ja, men i og med at det ikke er inndeling i kohorter lenger, så vil det kunne gå sånn som normalt. Det er tilbud om å bruke, hvis de som ønsker det, kan få delt ut munnbind av ungdomsskoleelevene, så de får henvende seg til sin kontaktlærer hvis de ønsker det, så har vi det til utdeling. Og så er det da et tilbud om at barn og ungdom nå kan bli testa hvis de har mistanke om at de kan ha blitt smitta. Forklar litt om hvorfor det og åssen det skal skje. Ja, generelt så er det jo hvis du har mistanke om at du kan være smitta og har symptomer på sykdom, så skal du jo være, ikke gå på skolen, men dra og teste deg hvis du har koronalignende symptomer. Men så er det sånn fra og med i dag så innfører Helsedirektoratet nye rutiner om testing i stedet for karantenesetting hvis det er elever som har elever som er nærkontakter, og de elevene da i samme klasse, de skal kunne testes på dag én og dag 3 til 5 for å se om de kan være smitta. Og er de negative, de testene, så kan de få lov til å gå tilbake til klassen sin. Men da må de være ute av klassen fysisk i de 3 til 5 dagene før de da kan teste seg fri, eller åssen virker det? Nei, det var et godt spørsmål. De testes da på dag én, og er den testen negativ, så kan de gå rett tilbake til klassen sin. Aha, så det går an å teste seg på en måte fri ifra karantene? Ja, gitt at man vil la seg teste, så det må foreldrene samtykke til. Og hvis det ikke samtykkes til testing, så må eleven i karantene. Men det med grønt nivå, betyr det nå at det nå nærmer vi oss en normal skolehverdag i Sigdal? Ja, det vil jo si at det er så nært normalt som vi kan ha det i en pandemi. Vi må fortsatt tenke smittevern, god håndhygiene og hoste i armhulen og sånne ting. Eller albuehulen, men vi er så nært normalt som vi kan komme i en pandemi. Men vi har noen alarmerende smittetall, ikke sant? Vi har smittetall som er stigende. Så vi kan ikke senke skuldrene helt ned, altså. Vi må tenke smittevern. Så det er Ja. fortsatt god tilgang på sånne spritdispensere og såpe ved vaskene på skolen. Og når du sier at vi har smittetilfeller, så er ikke det i Sigdal, det er kanskje i vårt nærområde i gamle Buskerud. Men da er det vel bare å si velkommen til skolen igjen, da. Ja, velkommen tilbake til skolen, og ha et godt nytt skoleår for alle elever i Sigdal.